Og så har du barna da. Barna som lever i fattige familier, som på en måte gjør alt de kan for å skjule at foreldrene er fattige. Foreldrene på sin side gjør alt de kan for å skjule for barna sine at de er fattige. Og barna er veldig kloke, og de er veldig lojale. Og det er veldig lett for barn som da ikke kan delta på arenaer der hvor det er naturlig at barn skal være. Fotballklubber, idrettsforeninger, skolekorps og så videre. De sier at, altså de blir litt eplekjekke og sier at nei, jeg gidder ikke det der, jeg har ikke tid, og nei, jeg skal noe annet. Og for å skjule det at for de vet at foreldrene ikke har råd til å betale kontingenter og uniformer og fotballsko og alt dette her. Og barn som lever i fattigdom, de lærer veldig tidlig å ikke ønske seg noe. Fordi de vet at foreldrene ikke har råd. Og det er de som stort sett dropper ut av videregående skole. Så de starter på en måte voksenlivet sitt som fattige sosialklienter. Og det er en sånn der runddans, en sirkel, ond sirkel. Og de arver faktisk fattigdommen. Og fattigdommen går i arv. Og så vet vi jo det at barn som kjeder seg, som ikke har noe positivt å henge fingeren i, de begår, altså de finner på rampestreker. Og disse rampestrekene har en tendens til å bli litt sånn småkriminelle ting. Og de er et veldig lett bytte for gjengledere. Hvis du gjør det, så skal du få 500 kroner av meg. Og dette vokser. Og så har vi dem da, ut og inn på Oslo fengsel til slutt. Og dette koster jo landet Norge utrolig, ufattelig mange penger. Det hadde vært billigere å gi disse foreldrene, fattige foreldrene, en romslig økonomi. Det hadde vært innmari ålreit at sosionomer og saksbehandlere rundt om kunne se litt utover, og ikke være så innmari sånn fokusert på hva regelverket er. For det er faktisk lov til å utvise skjønn. Sånn at når det kommer et foreldrepar på sosialkontoret og søker om ekstra midler til sønnen sin, sånn at han kan fortsette å være medlem av fotballklubben, fordi fotballtreneren ser at dette er et fotballtalent som kanskje en vakker dag ender opp på landslaget. Men fordi foreldrene ikke har råd, så kan han ikke være med. Og da er det viktig at en saksbehandler klarer å se det. Og ikke si bare sånn, nei, avslag. Et avslag betyr at denne gutten ender opp i verste fall som en kriminell. Og at landet Norge har gått glipp av et fotballtalent. Min verden er enkel. Og jeg tenker at det enkleste er jo det beste. Og hvor kult hadde det ikke vært at denne saksbehandleren hadde bare tenkt at ja, men fanken, altså, det er klart at denne ungen må ut og sparke fotball. Og så gi foreldrene de midlene som det kreves for å kjøpe en fotballdrakt eller fotballsko og betale kontingenten. Og det jeg refererer nå, til nå, det er en sann historie. Og jeg kjenner at jeg blir veldig opprørt og oppgitt over at det skal være så firkantet.